Da er jeg ikke Trond, og han har også mye, ser mye med kritisk blikk, sånn som jeg gjør. Og han er bonde, og dette her med tilskudd som bøndene får. Så jeg har jo en formening at de får så mye tilskudd, for det er den eneste måten staten kan kontrollere dem på. Hadde de ikke fått tilskudd, hadde de vært frie, så hadde de ikke kunnet styrt bøndene. Men i og med de får så mye tilskudd, bøndene, så bruker de det som en brekkstang. Hvis du ikke gilder, så får du ikke tilskudd. Og får ikke bonden tilskudd, så er det krogen på døra. Det er sånn enkelt forklart jeg har syn på dette med tilskudd i landbruket. Sånn jeg oppfatter det, for jeg slutter jo av som selv i slutten av år 2000 med bondevekst, så har det vært mer og mer byråkrati, mer og mer arealtilskudd, og hvis du ikke fikk areal til skudd, så var det krogen på døra. Jeg så hva vei dette gikk, og jeg ser jo nå hvor gale dette her er, for nå er det jo enorme tilskudd de får, og de er helt prisgitte tilskudd. Hvis de ikke får tilskuddet, så er det game over. Kan ikke du fortelle deg hvordan du opplever det? Det er jo akkurat det, litt i hele Europa, eller hele Vesten, så er det jo tilskuddet, så styrer bøndene. Hvis du ikke gjør sånn og sånn, så får du ikke tilskudd, og da er det. Da må du finansiere det private midler, så du har opparbeidet eller ervet deg for tidligere generasjoner eller noe. Men så er det jo løye når en Trygve Hegnar for eksempel går ut og koser seg veldig med den tilskuddslisten i landbruket, at de får så mye tilskudd, og det er så gale her landbruket, alt det der andre. Kan vi stille spørsmål om det riktig om skal tilskudd, eller om det prisene skulle være høyere heller, for å gjenspeile kostnadene med det. Og så stusser du litt hvis ordførere, eller kommunalt, eller offentlig ansatte går ut og så klager på høyere tilskudd, eller holder opp med bøndene for å få så mye tilskudd, for ordførerne i Sola er tross alt 100%. Lønnen hans er 100% tilskudd fra staten. Det er ingen verdiskapning av å være ordfører. Det er vel kommunen betaler lønnen hans, det er ikke staten. Hæ? Det er vel Solak skatter betaler, en Solak betaler lønnen når du går før, er det ikke det? Ja, men det er jo staten som har sagt skatteavgift og sånn og sånn. Ja, stemmer det. Han er jo hotelldirektør og eiendomsspekulant. Ja. Han driver mye med eiendom i Solakrossen, hotell og finanser og uansett om det er ikke det ordfører eller sånn, men noen offentlig ansatte eller journalister og alt det her, det er jo statssubsidier opp og ned i mente til med oljenæring statsfinansiert. Ja. Tilskudd til leiteboring ene med det andre, altså det hele samfunnet er jo statsfinansiert. Og disse her konsulentene som er i, eller arbeiderne i kommunene da, byråkraterne, de leier jo inn private konsulentfirma. For de trenger hjelp, for vi har fått et sånt regelverk som ingen har klart å styre på lenger. Derfor er det enorm konsulentinnleie. Og den konsulentinnleien, det er jo også staten som betaler regningen for, eller kommunen. Ja, ja. Så det er jo Det er jo også skattepenger. Men at bøndene skal bli uthengt da, for at de får noe tilskudd for å klare å produsere billige mat, alt faller på sin egen urimelighet. Altså, at ikke folk begynner å stille mer kritiske spørsmål til hvordan dette samfunnet er bygd opp. For noen år siden mener jeg så noe tal på det der, at hver journalist i NRK var finansiert med 2 millioner over statsbudsjettet. Jeg mener det er 6 milliarder NRK for. Ja. Så politikere bruker jo det i, så det er jo styrt. Men på en annen måte så er det like greit at vi har den statsfinansieringen av kanalen, i stedet for vi har alt det her reklamegreiene på kryss og tvers. I media viser alt det der, for det er jo mye Norge dyrere. Ja, men det skaper arbeidsplasser. I dag er de opptatt at du skal ha flotte titel, og så skal du ha høye titel, høye lønn. Men du trenger ikke ha ved for det du holder på med. Bare du er flink å snakke og ordlegge deg og dette her, så kan du, og advokater. Og de lagde byråkrati, så tenker jeg knekke, få seg igjen, og driver verdiskap i dette landet. Er du bonde, så er du en som driver verdiskapning. Du skaper et produkt som blir bearbeidet av meieri eller slakteri. Du holder røyrleggere og snekkere. Du holder liv i mange ting med å drive og produsere denne maten i plassen for å få denne maten importert fra utlandet. Så du, bonden han får tilskuddet, men alle pengene som bonden får, det er mange hål den går i. Ikke minst maskiner, du skal kjøpe maskiner, du skal kaffe, altså. Hvis jeg hadde drevet et rørleggerfirma,
og fant ut det skulle være heilsides annons i Aftenbladet eller på et eller annet nettside eller sånn noe, så vet jeg ikke om de har betalt 10.000, 20.000, 50.000, 100.000, jeg har ikke peiling. For å få de pengene igjen, så måtte de jo lagt på prisen. Timeprisen for denne, eller stykkpris på de delene som jeg selger rundt til kundene etterpå. For å tjene inn igjen den utgiften jeg har på reklame. Og da er jeg jo med å gjøre Norge dyrere. Ja, godt poeng. Det er en del av hjulet, samfunnshjulet. Det er en del av hjulet, ja. Ja, det er samfunnshjulet. Og der er vi jo kommet til Norge nå, at nå skal vi jo være sånn ingeniørsamfunn, eller ingeniørsamfunn, så jeg sier. Alle grunn skal i grunn leve av å kjøpe og selge aksjer nå. Og da stiller jeg spørsmålet, hvem skal stå for verdiskapningen bak de aksjene? Ja, det er jo akkurat det som er spørsmålet. Den norske oljeformuen var, for en liten stund siden i hvert fall, gigantiske 9000 milliarder eller et eller annet beløp. Jeg fant i hvert fall ut en gang jeg kikket etter da. Det tilsvarte 2 års forsvarsbudsjett i USA. Dette her, det er den gigantiske norske oljeformuen. Hurra! Og hva er denne formuen? Jo, det er handlegata i London blant annet. Og hva er den handlegata været den dagen, i London, ja. Den dagen de som bor i London ikke har råd til å gå og handle i den handlegata. Det er ikke den handlegata været, de milliardene som er i dag. Veldig godt spørsmål. Ja. Veldig godt spørsmål. Og en annen ting som er veldig graverende også i Norge. Hvis du bare tar NAV-budsjett i Norge, så er det NAV-budsjettet for noen år siden, jeg tar ikke helt detaljen her, men det norske NAV-budsjettet, det var vist like stort eller høyt som det finske nasjonalbudsjettet. Det sier bare litt. Altså, først da har vi en veldig, men det er mest, det land i verden som har mest byråkrati, og så har vi NAV, veldig mye folk som er syke og eldre og arbeidsutfører og sånne ting. Så det budsjettet deres er enormt stort i Norge, og hvis det er så stort, så de sa at det er mest like stort, eller var like stort som det finske nasjonalbudsjettet, så vet vi jo ikke hva vei dette landet går. Og skal vi da ha vekk bøndene også, og sikkert som produserer mat, jeg trodde ikke det måtte være rakettforsker, eller ingeniør, eller matematiker, eller noe sånt. Jeg klarer i hvert fall å se galskapen, at vi biter oss selv i halen med sånn som vi driver nå. Det er jo der samfunnet sparer penger etter hvert. Vi kjøper en vare fra Kina for 10 kroner, så selger man for 30 kroner her i Norge, eller 50 kroner her i Norge. Så sier vi da har vi 20 eller 40 kroner i verdiskapning her i Norge. Egentlig så har vi jo 10 kroner ut av landet. Helt riktig. Det hadde vært mye bedre hvis vi kunne produsert den varen her selv, og holdt, tok av NAV-budsjettet og sett den mannen i arbeid heller for oss som produserte den. Hvis ikke hatt de 10 kroner ned til Kina. Helt klart. Det er bønnet. Da driver du verdiskapning. Da er du verdiskapning, ja. Det er jo det dere også gjør. Det vil jeg kalle mer verdiskapning. Ja, og det er... Ikke kjøpe en aksje for 10 kroner og selge for 20, det er ikke verdiskapning. Du kan si, nå har jo jeg begynt med potet av alle ting i Larvik. Og jeg hørte det, jeg sa det på butikken, nå koster det 25 kroner kilo for 1 kilo med potet. Og så snakket jeg med en potetbonde her, Anna, og så sa han, ja, sier, har vi mye potet når du får så godt betalt? Nei, sier han, jeg får bare 7 kroner. Han fikk 7 kroner, butikken koster det 25, så fikk bonden 7, og så koster det 1 kroner og 13 øre i pakking, sa han, transport og pakking, så er det 8 kroner. Så du kan si det at de får 8 kroner til 25, så er det jo bare rene fortjeneste. Det er ikke mye svinn på poteter. Det er ikke sånn datostempel sånn som det er på mange andre ting. Det er litt svinn er der sikkert. Men anyway, det viser i hvert fall det at det er ikke bonden som stikker av med han har gjødsel, han har sprøyting, han har risikoen med vær, han har maskinene, han har alt, og han får 7 kroner kiloet, det som forbruker betaler 25 for. Så, men jeg tror de har sluttet med matematikk på skolen nå etter Reform 94, for det virker ikke som folk kan matematikk lenger. Så for, det viser i alle fall at det er ikke riktig den veien vi går nå, at vi skal ikke produsere noe mest, men at vi skal bare tjene på å selge til en annen, altså importører og grossister og sluttforbruker, at vi skal bare legge på voldig, men det er ikke løy at vi ikke kan ha produksjon i Norge når det er svingt sånn at før så var det jo produsenten som skulle, og så var det
Vel, det er de som selger etterpå som skulle, men i dag er det borte at de som selger skal tjene mye mer eller produsenten som har risikoen med dette her. Men det er vel sånne ting de ikke lærer på skolen i dag. Jeg vet ikke, jeg har lært det selv, jeg, hos logikk, men jeg tror ikke de har om sånne ting på skolen lenger. Har du sluttkommentar? Jeg er vel en av det de lærer at de skal kjøpe. Vi kjøper en vare for 1 krona, selger det for 2, lever godt av den prosenten de har i avans, og det er jo en av det de lærer.